Spis det eller si det er et ganske kjent YouTube-fenomen, men vi skal løfte et par hakk opp, og vi skal gå i gang med spis det eller gjør det. En av disse to skal møtes i en finale live på Gullsnutten 14. april. Hvem det er, bestemmer du. Nelly, du kan begynne. Hva skal Agnete spise hvis hun ikke klarer første utfordring? Agnete skal få lov til å gosse seg litt med den tunga. Nei! Jeg blir stresset av det. Jeg blir skikkelig nervøs. Vi har barberskål, vi har en barberhøvel. Nelly, du skal få lov til å barbere bort det ene øyebrynet til Agnete. Hvis ikke Agnete spiser litt av tunga. Hallo! Det er det verste! Hallo! Jeg må jo ta litt tunge da. Ok, jeg gjør det. Problemet er det som jeg kan, bare ta litt noen år. Skal vi kjenne? Det går bra. Jeg tar tunge. Greit. Klar. Åh, jeg er så dårlig på det her. Nei, jeg trodde det var treffe. Det er helt elendig. Skal vi se hvor mye jeg redigerer bort her. 1, 2, 3. Her går den inn. Prøv å tygge det. Agnete, velg en ting som Nelly må spise. Skal vi kjøre på med noen tarmer? Fake at du kommer bort til Instagram live med et uhell mens du onanerer. Onanerer. Det må du jo gjøre! Den har besteforeldre som følger meg. Det er en ting. Nei, jeg tror ikke jeg kan gjøre det, altså. Tenk hvor mye som har vært inne i de tarmene der. Hva er det her for noe inne i tarmene? Det er jo sikkert det. Borte! Wow. Nå er jeg nysgjerrig på den drinken. Skal vi ta drinken? Du skal få noen på gata til å blåse opp ballong. Og mens de blåser den opp, stor, så skal du sprekke den. Jeg vet ikke hva den drinken egentlig er, men bare vet at det der er farlig greit. Jeg bare går litt rundt, jeg. Kunne du hjulpet meg med å blåse opp den ballongen her? Jeg skal i bursdag, skjønner du, men så har jeg astma, så jeg får ikke til å blåse den. Ja, det går fint. Det er bare at jeg begynner å hoste når jeg gjør det. Så stor som det går. Får du litt skansere? Bitt litt? Jeg tør ikke snakke om det. Prank! Ok, da skal du, Agnete, få lov til å utfordre Nelly. Kjøre på med hjertet, da. Utfordringen er... Vi har et kostyme. Nei! Og du skal gå og kjøpe et is, som en is. Få med deg, da! Det er snart sommer. Kan jeg få med kvitteringen? Takk! Takk for innsatsen. Takk for innsatsen, Agnete. Jeg er her! Der er du! Hallo! Så skal vinneren møte enten av Kim eller Bea i finalen live på Gullsnutten 14. april! Nå skal vi kose oss mye, sier! Det skal vi gjøre! Adios, amigo! Ikke for fort!